is pretty. This is pretty. Er det mer akebrett? Ja, men ja, det er flere inne der. Da kan Marte dra meg opp hvis jeg trenger, hvis jeg er sliten eller noe. Kristine Bremnes! Kristine Bremnes! Kan vi begynne å ake nå? Nei, for jeg skal ta bilde av dere. Nei, Marte! Det var kjempeskivebom. Hvorfor havnet de her? Hva faen? Å, fy! Jeg spruta. Men er det lov å ake den bakken egentlig? Ramon, vil du være med helt ned, og så tar vi heisen opp igjen? Ja. Vi kan bare stå på brettet mens vi holder. Er det plass til deg? Nei. Nei! Jeg klarte ikke å styre med ett bein, det gikk ikke. Ja, der ja. Oh! Jeg prøver å styre. Ja, ja. Det går bra. Oh! Oh my god! Oh my god, her. Hva skjedde? Han går ikke til deg, så bare setter jeg meg ned og bare synker med skipet. Oh my god, det var faktisk skikkelig. Jeg trodde du holdt på å falle. Ja, det var sånn. Slider på ræva. Nå så sitter vi i bilen på vei til sentrum, fordi... Hæ? Hva sa du? At jeg ble blendet. Men så har jeg jo Nelly sine awesome Gucci-briller. Ja. Fordi jeg og noen andre har glemt å kjøpe snus, og litt forskjellige snacks i og greier, sånn. Så nå stikker vi til... Jeg vet ikke hvor langt det er til byen engang, ja. Til Butta. Butta! Vi er så heldige med været. Det er så ekstremt deilig at det er sol, og... Ja. Man blir så glad av det. Nå har vi fått kjøpt oss litt grann. Jeg har kjøpt meg en battery, snus og en sånn her. Fordi det er ding. Jeg skal bli gillet meg. Oh. Oi, oi, oi. En bilder med. Hva ønsker dere i gaven når jeg blir gillet meg? Trampoline. Det kan du ta. Yes. Skal jeg trampoline inne på Nordic-kontoret? Push me away, push me away. I will stay, push me away. My name is Tina and I'm 20 years old, but I prefer my middle name. If I wanna sell, go to call me Model. You probably never heard it before, but open up my door so I can show you some more. Yeah, I'm gonna be the first female rapper in Norway. It's gonna start a completely new chapter, but I also love to sing and dance, so it's okay. I'm also half Chinese, did you just turn up? Wait, what? Arman! Oi! Herregud, det er kattegrip! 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 Jeg elsker deg, kattegrip! Kattegrip! Herregud, det er Nordavinden også! Nordavinden, jeg elsker deg! Nordavinden! Nei, la meg smake på deg! Nei, på kaffen din! Det er sant! Nå, kjøp! Ha da! Hvem er det? Nei da. Ha sant! Altså, look at this view, folks. Oh my god. Fredrik? Har dere heiskort? Å, ja. Takk, ja. Håper får dere det. Jeg greide det. Hei, altså, venn. Jeg er Kattegrip. Velkommen til Nelly sin blogg. I dag så er vi da i bakken. Vi leker oss og koser oss og har det kjempegøy. Alle sammen, kommenter navnet mitt i kommentarfeltet. Og kanskje jeg sier hei. Kan se om det er knotten her. Det er bare... Oi. Jeg knakk stativet til Nelly. Nelly kommer sikkert å klippe vekk alt det her. Der! Du mistet telefonen din! Takk! Nei, det kan jeg ikke. Å nei, det er hele greia. Ha det! Ha det! Hva skjer da? Ha det bra! Ha det bra!
jo hull på alt med de neglene. Bare jeg følte til først. Nå så har vi akkurat sittet sånn 2 timer og hatt sånn... Vi satt liksom i grupper og bare ble litt bedre kjent og diskuterte hva som var bra med Nordic og hva vi kunne gjøre bedre og oss imellom og bla bla bla. Og så fikk vi hvert vårt hefte. Så vi skulle liksom gå inn i oss selv da, så skulle vi skrive ned liksom. Vi hadde noen planer, om vi hadde en serie going on, om vi hadde, ja, litt sånn. Så det har vi liksom drevet med de 2-3 timene som nettopp var. Og nå ser det ut som det på vei til å bli noen middag. Vi skal spise burger i dag. Så nå driver alle og driver ta bilder ut. Så det er så fint det. Jeg får ikke med på kamera engang, men det dødsfint. Photoshoot going on. Yeah. Kan du spille Baba Lilla? Nei. Har du noe ull? Går ikke. Ja, la oss samles rundt bordet. Hallo. Du skal så ha... Jeg lover mamma, jeg skal spise kjempeordentlig. Mamma, kan jeg få matte på meg? The winner takes it all. It's at the victory. That's her destiny. Ja, men det er klart, jeg er kjempebra. Jeg vil gjerne takke mamma. Det var bra du ikke slo, for this is on camera, you got pranked! Nå sitter vi og har en drikkelek her. Jeg er ikke full, jeg har bare drukket en halv øl. Nå sitter vi og har musikk-quiz. Rocking, jeg lover deg, vi kommer til å være topp 3. Tror du? Ja. Jeg har BF på lag hvertfall. Ok, neste spørsmål. Hva heter brødrene som var med og dan... Vi kom på tredjeplass faktisk i den musikk-quizzen, by the way, so I had it right. Og så på nummer 2 var det topp 3. Tredjeplass og delt andre, tror vi. Delt andre. Oi, seriøst? Delt andre, 11-11. Oi, da var vi gode. Jeg ser med da pizzaen til Jonas. Jo, sier vi... Ja, da har vi laget 2 nye pizzer, og da ser det gislet godt ut, og hvis du ser inn på kjøkkenet, så har du nummer 2 har du litt mer grønnsaker på, så vi tenker at nå får vi enda kjøttlysten først da, så beveger vi oss sakte, men sikkert over på det grøne, glittrende tre. God kveld. Takk for meg. Jeg tror kanskje kameraet her. Jeg tror det er Nelly sitt. Hva kommer til å la... Hva er overraskende? Nå sitter vi etter. Jeg har tagget en bit. Da er vi på vår andre pizza i kveld. Klokken er... Hva er klokken? Klokken er straks... Oi, sliter vi å kunne. Den er faktisk 3.24. God morgen, folkens. Klokka er 10:15, og det er dagen etterpå. Vi drar tilbake til Oslo i dag, og jeg tenker at ja, det er ikke nødvendig at jeg vlogger hjemmeveien, liksom. Pluss at det eneste jeg skal i dag er å henge med Tina litt, sånn at det er ikke så mye å vlogge. Men jeg håper at dere har likt videoen, eller videoene. Og jeg kjenner at jeg har savnet å vlogge litt, det var litt digg å vlogge. Men samtidig så er det vanlige videoer jeg føler jeg best på, jeg vet ikke. Dere kan jo si hva dere syns i kommentarfeltet. Så takk for at dere har fulgt med på helgeturen min. Og så snakkes vi i neste video. Hei da!